velkommen til en ny vlogg. Nå har jeg tre kanaler. Det ene er hovedkanalen, som jeg legger ut challenge, vlogs og andre ting. Og nummer to, der legger jeg ut sånn moro-videoer. Og den tredje er bare vloggevideoer som jeg gjør nå. På skolen i dag så lagde jeg og Emily en julekalender som kom til 1. desember som første episode, som heter Linda og Emilys vlogg jul. Linda og Emilys jul. Så enjoy. Lik videoen, abonner og kommenter til